I don't believe in love, I never have, I never will. Nei, ja, det er ikke sånn. Jeg tror på kjærlighet, men jeg tror ikke noe på kjærlighet, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg tror det finnes, men jeg har ikke noe tro på at det vil holde, skjønner du? Jo, jeg har hatt kjærester, jeg. Noen ganger opp til flere på en gang også, og det kunne være rock'n'roll, det. Men jeg har ikke noe dame nå, nei. Men kjærlighet jo en god inspirasjonskilde til å skrive låter, da. Det har skrevet veldig mange bra låter om kjærlighet. Eller i alle fall kjærlighetstorg, først og fremst, da. Det vel derfor det ikke laget så mange låter som sier at kjærligheten toppers. Når man har det sånn, så man for opptatt å skrive låter. Da vil man bare kline det. Og jeg elsker kjærlighetsfilmer. Og kjærlighet også, selvsagt. Jeg har ingen kjæreste akkurat nå, men hvem vet, det kan jo endre seg etter dette. Kanskje det en Hugh Grant fra Notting Hill der ute, eller en Tom Cruise fra Jerry Maguire. Det fine med kjærligheten at det alltid går bra til slutt. Man møter hverandre og sammen er supert en periode, men så kanskje gutten utro, eller man oppdager at gutten har inngått et veddemål med noen venner med å få deg til sengs, eller kanskje han bare tøffer seg overfor kompisene sine hele tiden, så man ikke kjenner han igjen når man er sammen med andre. Men til slutt da, så innser man jo at man bare vil ha hverandre, og det er kun den man elsker, og da er man sammen for evig og alltid. Nå, jeg gleder meg til det. Hei, jeg heter Gjertrud, og kjærlighet for meg, det noe sårt og vanskelig. Jeg er som et brent barn, som skyr ilden. Jeg leker med ilden og brant meg, og ikke bare på fingrene. Jeg har brennmerker over hele kroppen, og de er ikke synlige som bare gjør det verre på en måte. Ingen vet. Det er ingen som sier, jeg ser du har brennmerker på hele kroppen. Kom hit, skal du få litt salve. Men det er greit. Jeg bruker det. Jeg bruker det i tekstene mine. Jeg bruker følelsene og skaper noe. Jeg pøser følelsene ut i tekstene. Jeg er tekstene. Men en tekst er ikke en sang i seg selv. Så jeg håper en dag å møte på en mann som kan være melodien til tekstene mine. Kanskje han er like brent som meg. Så kan vi smøre hverandre med salve. Og så en dag blir sårene vekk. Jeg håper det. Kjærlighet, ja. Ja, jeg vet om kjærlighet. Jeg har for øyeblikket 4 kjærester. Jeg hadde 5, men hun ene slo opp. Men det gikk jo bra, for da hadde du 4 andre, så ble jeg ikke ensom av det. Jentene, de heter Trine, Trude, Charlotte og V286. Ja, det siste tror jeg kanskje et kallenavn, men alle jentene er på internett, så jeg har ikke møtt de enda. Det viktigste er å ha noen. Når man har noen, så trenger man ikke å være ensom. Og så skriver vi til hverandre. Det er veldig, veldig koselig. Her før jeg kom inn hit, for eksempel, så sa hun ene, og nå skal jeg ønske du var her, fordi da kunne du kanskje hjelpe meg å fikse vaskemaskinen min. Og så sier jeg tilbake, ja, det er klart jeg skulle hjelpe deg med det. Det er det som er så fint med internett. Man kan være flink til alt der.